bli med mig ut i skogen. Gör det, Melina. Stör vi sig över här en natt då? Ja, Simon Dare. Jeg må nok det, Anne, men... Ja, men hvis du kunne valgt da, hadde du spurt laveren som jeg kunne få blitt i husbond da? Ja, selvfølgelig, Anne, men... Men jeg må reise nå, Kristin min. Så ha det. Jeg kommer til å savne deg. Ja, nei, jeg kommer til å savne deg også. Kommer du til å savne meg, Kristin? Nei, egentlig ikke. Så gjør meg feil til jordmor Arne! Vi er samlet her i dag for å forene Kristin Ravansatte og Erlend Nikolaussen i et evig ekteskap. Tar du Kristin Ravansatte, Erlend Nikolaussen, til å bli din ektefelle? Ja. Tar du Erlend Nikolaussen, Kristin Ravansatte, til å bli din ektefelle? Ja. Oi, det er Simon Dare. Det er kutt! Hva synes du om det? Ja, det gikk dessen. Ja, men hvis du kunne velge da, hadde du heller gitt deg med meg da? Ja, selvfølgelig, Anne, men... Kjekk! Sær! Åh, sånne! Hallo, hva? Ja! Helvete! Hei! Hvem er Simon Dare? En måned. Ja, men hvis du kunne valgt da, hadde du følget det. Du kan jo velge! Men, hva faen, jeg tok det! Har du lyst på noe med drikke, Kristian? Nei, takk. Jo, jeg ser deg først. Nei, ikke drikke! Hva kan du gi? Gjør som alt du gjorde mot Arne!
Du, du er ikke nødt til å snakke sånn. Jeg er bare sånn, det er jo best. Vi er samlet her i dag for å forene Kristin Lavasdatter. Vi er samlet her i dag for å forene Kristin Lavasdatter. Du holder faen med kjent da. Hørte du?